En skade på en Hill-spiller som havna utafor sikkerhetssonen. Det er spiller nummer 2 på Hill B som er kommet inn. Guttespiller Kyrre Klo Pedersen som skaffer oss det hjørnesparket der. Thank you.
Jeg mistet dessverre det målet, men Vetle i godt driv over hele banehalvdelen til Harstad og skårer enkelt alene med keeper. Vetle setter sin andre i løpet av ett minutt nærmest. 8-0. Eller nummer 9, Vetle Olsen, gjør det igjen. Rødt er da til 0-8. Vil be gjøre et spillerbytte ut for spiller nummer 8, William Nyborg, innkommer spiller nummer 15, Anders Høyland. Hun bare sier fransk, altså, så tror jeg ikke vi skal Come on!
Kommer! Gör jobbet rätt här, du kan inte på det! Da er det en ny drikkepause. Spiller nummer 3 på IB Torsten Nilsen gir seg for i dag, og spiller nummer 21 Edvard Steinjord er slått av Torsten. Ikke pøsen over. Harstad utlignet, nei, reduseret til 8-1. Pil B sier redusering. Fint spill og fin avslutning. Spiller nummer 23, Abubakar. Stillingen er 1-8.
Og ikke FK-lok. Gjør det igjen. Stillingen er nå 1-9. 1-9, Benjamin Prestus Lyngmo. Som også startet klokka 2 i dag, Ballstad mot Mekila, der leder Ballstad 3-0. 3-0 til Ballstad, så langt. Toppkamp på Harstad stadion i morgen søndag, 16.00. Hilset A-lag tar imot Skedsmo. Skedsmo for øyeblikket serileder og heel nummer 2. Vi oppfordrer publikum til å ta seg en tur på stadion i morgen klokka 4. Det kommer til å bli et tøft oppgjør. Masse dueller, masse folk. Og forhåpentligvis masse mål til hjemmelaget. Straffespark til... Velkommen, 16.00 i morgen. Til Harstad. Spiller nummer 23. Har den. Et herlig utført straffespark. Abu Abubaka. 2-9 er stillingen. Markus! Dommer! Da gikk Harstad opp, reduserte Harstad til 2-9, samtidig gjør FK Lofoten et bytte der Markus går ut og Tommy Rød gjør et etterlengta comeback. Tommy Herald Rød er kommet inn for FK Lofoten. Markus Johnsen, spiller nummer 13, gikk av. Thank you.
Barcelona. Det funkar bra. Och Tommy! Harstad reduserer til 3-9. Herlig flott angrep der av Hill sine unge gutter. Nydelig innlegg fra spiller nummer 19, Snorre Riise. Og da blir det hat-trick på spiller nummer 23, Abu Baka. Stillingen er 3-9. Hold på med gutter der nå! Kom an! Dagens bom, Benjamin. Thank you.
Merket det seks går opp på løpet. Hadde med et bra langskudd, men corner til FK Lofoten. Skåra han Thomas med assist av han Tommy Rød. 10-3 til Lofoten. Straffe FK Lofoten. Dagens kaptein Christian Holst går frem. Thank you.
Dagens kaptein skårer sikkert. 11-3. FK-Lofoten får et rødt kort av det pratt. Direkte rødt kort. Spiller nummer 27, FK-Lofoten, av det pratt. FK Lofoten gjør et bytte. Utgår Benjamin Fresthus Lyngmo, og inn kommer keeper Sebastian Kjønsø som utespiller. Spiller nummer 11 kommer inn. Han står da ikke registrert på dagens dommerkort. Ny keeper. Ja, men det er bra nummer 1. FK Lofoten går mot en komfortabel 11-3-seier på bortebane. Kun sekunder igjen, tror jeg, av toppen. Det er blåstommeren. Komfortabel 11-3 seier til Lofoten. Seier i dette fjerde divisjonsoppgjør. Takk dommere, begge lag for kampen og publikum for oppmøte. Så minner vi om toppoppgjør i morgen. 1600, Hilset A-lag skal trukke til Skedsmo. 1600 i morgen på Arsa stadion.
Lag nummer 1, Norsk Tippeligaen mot lag nummer 2. Vel møtt, 1600.